Hei alle sammen, og velkommen tilbake til kanalen min. Mitt navn er Skyvision Kasper, og i dag blir det en liten unboxing. Jeg gjør det i stua, så jeg beklager på litt dårlig kvalitet. Det jeg skal unboxe i dag, det er en Samsung S8 Plus. Min gamle telefon, som da er en Samsung S7 Edge. Så jeg gleder meg til å rett og slett... Ja, åpne opp og få meg en ny telefon. Selve boksen er jo som alt standard, skal vi si, alt standard Samsung. Veldig elegant og fin S-svart. Bak her så står det så klart litt informasjon. Kanskje er viktig og sånne ting, men det er ikke så veldig viktig. Men jeg kan lese opp da, i hvert fall. Det er en dual pixel med 12 megapixel kamera bak på telefonen. Og 8 megapixel kamera på front. Kamera. Eller så er det en sånn klart vanter som da de siste telefonene av Samsung har kjørt. Iris-scanner. Den har da en 64 giga intern minne og kan støtte opp til da 128 gig på da et micro SD-kort. Og så har den en mye større skjerm også. Så la oss åpne boksen. Så her så har du sånn alltid en liten smart fin teip. Som vi bare tar og fjerner, forhåpentligvis. Og det som er så morsomt er at i en liten boks, så er det alltid en boks. Så la oss få den ut. Sånn ser den lille boksen ut. Det er nok en gang en svart boks, helt svart. Og på siden her, så kan du åpne. Ta-da! Så, du lurer på sikkert på hvordan ting ser ut, så la oss egentlig bare ta ut telefonen først. Ikke at det er så veldig viktig først, men la oss se hva som følger med oppi boksen. Først er alltid en liten sånn en liten sak som det her. Det pleier alltid være en sånn liten sak, så det skal ikke være noe problem. Det pleier alltid å følge med en sånn en liten bok. Bak her så har du den du putter, altså tar ut det lille, hva heter det, SIM-kortet. Inni her så har du alltid sånne kjedelige drittmanualer, som er veldig, veldig kjedelige. Veldig, jeg gidder ikke å lese det, så... Jeg bare legger det ved siden her, egentlig greit. Så har du sånn samme som jeg har gjort nå på S7, S6. Altså S7 og Samsung S6. Det er at den har kjøret med en sånn fast charger. Som gjør at den lader mye kjappere, så det er jo nice. Så har du fått med sånne to dubbeditter inn her da. Litt usikker hva begge to gjør. Den ene er i hvert fall for å overføre gamle ting du har på din gamle Samsung-telefon. Og den andre er en type USB-adapter, noe sant? Jeg er litt usikker. Ellers i boksen så har vi da så klart den som skal inn i laderen, som kan da også kobles til PC-en. Og det nye nå med nye Samsung S8, det er at den kjører faktisk nye sånne øreplugger av AKG, heter de. Og de skal tydeligvis være mer kvalitet på, mer ordentlig kvalitet på selve ørepluggen. Og det er virket tråden er sånn at den ikke måtte krølle seg. Det er veldig positivt, det liker jeg. Og jeg er ikke veldig, jeg vet ikke om jeg er så veldig glad i den pluggen der, men kult at du følger med uansett da. Og så har du da alltid sånne små ekstra sånne puter til de ørepluggene, eller hva man skal kalle det da. Da kommer vi til selve S8-en. Her har du jo egentlig en skjermting du kan ta av. S8 har jo en helt ny design nå. De har gjort skjermen mye større. De har jo tatt bort logoen på toppen her. Hvis du ser forhold til min, så har du en logo på toppen her, og så har du faktisk en liten home-knapp nede der. Mens på S8 så har du faktisk fjernet knappen, og det er veldig uvant at du faktisk har fjernet knappen. Skal vi ta buten opp? Ja, vi tar buten opp. Ja, det var riktig. Skal vi se om vi klarer buten opp. Litt usikker hvordan fokusen er, så jeg beklager for det. Samsung Galaxy S8 Plus. Og så kommer da introen. Litt for spennende for meg. Android starting. Ok, velkommen. Det er sånn velkommen skjer meg. La oss velge norsk her. Jeg liker alltid å ha telefonen min på norsk. Jeg vet ikke helt hvorfor. Jeg merker at det er helt uvant å ha så stor skjerm. Velge norsk der. Da kommer jeg til å trykke start, heter det kanskje.
Sett inn SIM-kortet, sto det. Ja, men det kan vi jo gjøre etterpå. Det er jo vel ikke noe hastverk. Og så har vi da gått inn på da trådhøysnettverket min, og så må jeg skrive inn passord da. Da har vi skrivet inn passordet, og den er koblet til det trådløse nettverket. Vi trykker på next. Her må vi godta alt. Vi vil ikke ha sånn der, det nederste, og nest nederste og den nederste, det gidder vi ikke. Altså, det gidder jeg ikke. Vi kan ta den litt nærmere, så kan jeg få se litt der. Sånn vet du. Så sjekker jeg nå litt informasjon. Her skal vi ta og logge inn med Google-bruker. Så da får vi ta og logge inn med Google-bruker. Og så må vi godta den igjen da. Det er veldig mye godtatting her, altså. Her samtykker jeg alt der. Jeg samtykker... Ja, vi samtykker alt. Da kan jeg skru av sånne ting etterpå, da. Her driver mobilen min, andre mobil og lever. Der står det at jeg har logget meg inn på en annen Google-bruker. Hvilken henhet? Sist brukt for 2 dager siden. Har jeg brukt den for 2 dager siden? Kan vi trykke opprett? Kan vi se hvor mange apper vi har her? Alt inn... Åja, den laster inn alle appene mine her. Ja, men det er jo nice! Så, hva er vi skal velge her? Vi setter opp en... vi tar PIN-kode med mønster, ikke sant? Mønster, og så... Krev mønster når henden slås på. Ja, takk. Da har jeg tatt og gjort det, og jeg har fått bildet mitt der. Så det her, jeg har fått avtalen min. Så det her er nice, da ser du først normal i bakgrunnen. Men nå begynner jeg å få litt lite batteri på kamera, fordi jeg har ikke fått ladet den. Så jeg håper dere likte den lille unboxing av Samsung S8 Plus. Og hvis du har telefonen eller lurer på noe, så er det bare å kommentere det nede i kommentarfeltet. Bortsett fra det, så kan du få like video med en hashtag tommel opp. Og for dere som ikke har abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi. Ha det bra.